gjør så mye feil, og det Ronaldo som forsøker, men ikke bra nok den touchen der. Kommer skuddet fra Dunga, og det forandrer litt retning. Hjørnespark. Ja, da slipper forholdsvis lett I midtbaneleddet brasilianerne. Inn og Skottland. Ja, det scoring! Og det vel faktisk... Det vel Cesar Sampaio som header inn på første stolpe, og det litt av en åpning på Brasil. Gordon Jury inne og får faktisk beinet på den. Men det på utsida, men nettkjenning fikk han. Ja, da igjen så en bra mulighet etter et langt oppspill hvor Jury løper seg fri. Rivaldo som legger inn, har et godt venstreben. Spiller sitt første VM rett brasilianerne. Ja, skottene gir dem I brasilianerne veldig mye plass. Se på rommet til Rivaldo. Må ikke I bruk foran denne kampen. Men det presser så inn I midten. Der Colin Henry. Nesten I kassa. Og Leighton og Colin Henry ser litt oppgitte på hverandre. Der Ronaldo. Kommer løpe, men ja, så får han headet. Han først på den, også Cesar Sampaio, målskåren. Nei, det svagt. Det var Tom Boyd som misset der. Ja, da taper I lufta også, og I det hele tatt svagt. Så kommer venstrebenet. Jim Leighton! Ja, nå det action her. Ja, da det var action her, og det var skottene som først fikk muligheten når Ronaldo misset en passning. Går ned med ballen, fantastisk god med ballen. Det samba fotball. Hvilken redning av Leighton, og de får ikke en returen. Ja, det var verdt inngangspengene nesten alene, det nummer til Ronaldo. Ja, morsomt å se hvilken teknikk han har, hvilket rykk han har, hvor sterk han I kroppen. Han ligger mye ut på høyre siden, og så kommer Jury. Nei, det Tafarella først. Oi, han mister nesten, men klarer, og dommeren fremme der, og... Sitt her med ro. Det ikke lov å gjøre som han vil med keeper. Dunga, 34 år, men flytter beina bra. Så det dagens første kort, og det går til Jackson, som altså har fått tillit fra start I den kampen. Og på så kommer Ronaldo. Og der Leighton, nydelig ute. Bra gjort av en oldboy-spiller det der. Ja, da meget bra Leighton og da Leighton og Tom Boyd der som... Ja, kjempebra mulighet inn I feltet, og Jordan Jury får ikke headet. Den går til hjørnespark. Ja, meget bra Skottland, et fint angrep, og det denne aktive, kvikke Gallagher som gjør... Og det gikk som det gjorde. Ja da, smart av skottene. Men bak mål. En solder igjen. Mot Jury. Som ikke vinner I lufta, og så over enden I straffefeltet der Gallagher er straffespark! Peker vel dommeren fra Spania på, og så gult kort! Det jo helt utrolig, og det I så fall fryktelig klønet av Cesar Sampaio som skåret på corneren her innledningsvis. Det blir fryktelig mange straffespark I den turneringen her. Ja! Han klarer det! Han skårer skottenes tredje mål I historien mot Brasil. Ronaldo, nå har dere en hard turn foran dere skotter, og han får lagt inn helt sikkert av Colin Henry gir til hjørnet. Det litt panikk I det skotske forsvaret hver gang Ronaldo, sjefen selv, kommer inn der. Ja, vi ser dem kommer lett inn. Og Rivaldo finter, og Colin Henry består prøven. Det litt av egenskapene til Henry, han blir fintet ganske... Rivaldo, Ronaldo, så skyter Ronaldo, men der hadde du flaks, Jim Leighton, vært en... Den grei, og så har dommeren blåst av. Vi møtes her, de siste 40... Nærmeste stolpe der også, Rivaldo, men der også et par høye skotter. Kaster seg inn I feltet, Rivaldo... Daly slår ut for å få litt fred. Innom hadde et par skotter som var med eget spillbare. Ja da, han løper over, han så smart av Rivaldo med sitt gode venstreben. Han drar bort Lambert og skytter utenfor. Lambert forsvant og skudde litt til side for mål. Ja,
var flotte ferdigheter som ble vist opp her. Først Ronaldos flotte overhopp, og så gjør jo Rivaldo. Jackson! Ja, nå kommer overlappen, og så kommer skuddet. Men det for lett for Taffarel. Ja, da igjen så kommer de bra framover skottene, men litt for sene til å komme etter. Så Nok en gang Rivaldo. Nok en gang skyter han. Og han har krytt I venstrefoten, men det var et stykke utenfor denne gangen. Så det Ronaldo. Nå skal han prøve. Nei, ser du igjen, hvilken vakker detalj! Leonard! Ja, et flott brasiliansk angrep slik de bare gjør det, og det enkeltmanns prestasjoner på høyt nivå, og først og fremst da, naturligvis av Ronaldo. Det litt lite skott av Lambert, og Gallagher! Det nesten selvmål, men hjørnespark blir det. Det et strålende skottskattgrep, og det denne Gallagher som vi skrøyt så fælt av I første omgang som regissøren her. Og igjen det dårlig samarbeid mellom keeper og forsvar. Det like før at de ødelegger for Taffarel der. Så det Burley. Ja! Ja! Kommer på den Ronaldo. Tar han saken I egne hender nesten. Han litt frustrert, Ronaldo. Ingen tvil om det. Brasilianerne savner sårt Romario som skottene. Hardt presset, hardt trykk fra Brasil her nå. Roberto Carlos, og den kan, og det Jackson. Men dette skal du ha kontroll på. Taffarel, ja det så vidt. Han blir vel dyttet I kroppen, ja. Han blir det, og dommeren dømmer. Ja, han har likevel en usikker opptreden av Taffarel, men det helt riktig at dommeren blåser hvis... Ja, det et skudd som blir slengt av gårde av Denilson. Ingen problemer for Jim Leighton, som har gjort en bra kamp I mål, minus en ball. Og så det selvmål! Cafu mannen som slår minisaltoen, men det selvmål. Det vel Boyd vel. Willi med fremme, det samme Carlos på venstre, og det Ronaldo som ikke får med seg ballen. Får vel... Det tappet gjort av Gordon Jury, som ikke orker noe annet enn det der. Nei, da, det vi ser her, det tappert gjort, det et godt løp, og det også en god passning som blir løftet over den brasilianske forsvaren. Vi ser selvmålet 2-1, og så har de igjen alle tiders mulighet her. Det Leonardo inn I feltet, men der McKinley. Ja, nå! Gordon Jury! Ja, da, det fikk skottene en ny bra mulighet, og Gordon Jury har fått løftet det skuddet. Og derfor da skårer I alle fall ikke skottene. Og Burley. Og så det da noe som kvalifiserer til frispark, det Junior Baiano og Collins. Og så kommer en kort en, og han får en god posisjon! Nettopp Kevin Gallagher! Ja, det var ikke noen misforståelse, det var en innøvd misforståelse som gjør at brasilianerne... ...skulle ha, men han hadde litt dårlig tid. Og så det Ronaldo. Nå skyter han! Og det gjør han over. Ja, han utfordrer veldig fint, setter fart, men jeg synes ikke han skal skyte. Han kan spille igjennom... Inn I feltet Jury, men han taper jo. De kolossalt svære og gode I lufta der inne. Og så blir det dømt frispark på grunn av at han klatret. Ja. Topper unna, så skyter Collins I muren. Og så smiller det. Oh. Rett på det. Så det slutt. Det ble 2-1 til Brasil I åpningskampen. Og...